dukke opp vel nede hos Hans Jan-Mati. Vi må bare høre. Hans Solbakken, ser du nok til Magnus Carlsen? Nei, er klokka Nei, jeg ser satt i gang? fortsatt ikke noe til Magnus Carlsen. Og klokka er i gang. Klokke er i gang, spillet er i gang, ser vi. Nå har han disse 3 minuttene på å unngå da det første tapet. Vi ser tiden nå tikker nedover for Magnus Carlsen. Han har altså 3 minutter og 2 sekunder, men disse tilleggssekundene får man det først når man flytter. Her ser vi da sikkerhetskontrollen, hvor vi da venter på at Magnus nå må komme i løpet av hyre kort tid nå for å ikke tape dette første partiet mot den forholdsvis svake hviterusseren Vladislav Kovaljev. 2:20, hva er det som skjer med Magnus Carlsen nå? Klart det er grunnlag for å spekulere, som Heidi gjorde også. Når han ikke dukker opp, er det en spesiell grunn til det, men... Der kommer noen springende der, er det han? Nei, jeg så oppe på scenen, var det et menneske som kom springende. Andre må vel være Magnus nå i 2 minutter vel, når vi følger med da på dette dramatiske øyeblikket, hvor Magnus Carlsen skal jakte trippelkronen. Det blir jo etter alt å dømme et jevnt mesterskap dette også. Det er klart det er 21 runder, og sånn sett så er ikke ett tap noe som setter noen ut av spill. Men her ser vi tiden nå, 1:45. Hvis Magnus bare rekker å komme og har et minutt igjen, så ser jeg ikke på det som noe totalkrise. Da tror jeg fortsatt han kan ta rotta på hviterusseren. Men tiden nå er fryktelig knapp. Han skal jo også gjennom denne sikkerhetskontrollen da, hvor man sjekkes om man ikke har med seg noe elektronikk inn. Og hva er dette for en start for vår mann? Her sitter da Vladislav Kovaljev. Vi ser ikke Magnus der heller, og nå er det vel bare 1 minutt igjen omtrent, og det ser ikke ut som det er noe særlig som skjer der heller. 1:15, tiden går ut, så vil han ha tapt første runde. Sjokkerende tap. Det ser jo nesten sånn ut. Nå er det mulig da at Magnus Carlsen mangler. Ja, vi ser Kovaljev også. Stakkars mann. Skjønner ikke. Ja, han skjønner ikke hva som skjer, selvfølgelig. Skal opp mot verdensmesteren, 5 ganger verdensmester i lynsjakk. Der kommer de. Benjamin Haldorsen. Og Magnus har bare sekunder igjen. Hva er det de har gjort? Rekker Magnus det? Skjønner han hvor dårlig tid han løper? Han har bare sekunder igjen nå. Rekker han i det hele tatt? Ja, han kommer til å rekke det, tror jeg, og komme frem. Han kommer til å ha rundt et halvminutt igjen, men får da disse sekundene hver gang. Har bare et halvt minutt igjen når han spiller. Ja, beklager litt at han kommer så sent, og så får vi se da, Magnus, med et halvt minutt igjen mot Vladislav Kovaljev. Det betyr jo på en måte at han nå må spille på de 2 sekundene mot denne sterke hviterusseren, men det er ikke det at det er sjanseløst egentlig for vår mann, men det er jo veldig unødvendig av Magnus da, å komme for sent i første runde. Dette der er litt uprofesjonelt, Torstein Bae, vil jeg påstå, å komme så sent. Vi ser, han kommer til å få påpakning for klesdrakta her, Magnus Carlsen. Heldigvis raske sko da, kanskje det var det som reddet Magnus Carlsen der i dette partiet. Ja, har han ikke rukket å skifte til spilleantrekk en gang, eller skal han sitte i rettegenser? Nei, det er sant. Det er en god betraktning, at han har ikke reglementert antrekk i det hele tatt. Det var jo nettopp påpekt som var innom dette med unicolored pants, så skal man ikke ha joggebukser, joggesko og ikke hettegenser. Jeg tror ingenting av det Magnus har på seg nå er i tråd med klesreglementet i verdensmesterskapet, så det reiser noen spørsmål, liksom, hva er det som har skjedd der som gjør at Magnus i joggebuksa kommer stormende inn rett fra, jeg skal ikke si rett fra byen, for det er jo ikke det som har skjedd, men det er litt pussig at Magnus dukker opp så sent. Så vi følger med på spillet også, de er altså i gang, og Magnus har fått en grei start, ser vi, og holder tempo oppe, og er fortsatt favoritt faktisk i dette partiet mot Vladislav Kovaljev. Litt utsykende for Kovaljev når han kommer så sent, fordi jeg har opplevd det selv, at motspillerne ikke kommer når de skal, og du mister den der, når du kommer så er du jo så på, ikke sant? Du har forberedelse, du vet hva du skal spille, og så plutselig så ser du ut, og så begynner du å tenke sånn, kommer ikke motstanderen likevel? Kanskje jeg vinner på tid, så mister du fort litt sånn fokus. Og tenker du at han kan fra Belarus sitte og tenke, oi, nå er det bare et halvt minutt igjen, jeg kan vinne mot verdensmesteren, for alt i historiebøkene så vil det stå at jeg slo den sterke Magnus Carlsen i lynsjakk-VM.
Det vil jo det, selv om det er klart det liksom en seier som ikke teller så mye i historiebøkene eller når man vinner på en sånn uten å spille. Men jeg tror nok som Heidi sier, når det bare et halvt minutt igjen, så begynner man på en måte å avfinne seg med at det ble ikke noe parti, og nå vant jeg. Og så plutselig dukker han opp, og det litt vanskelig situasjon. Derfor ser vi at Kovaljev litt ekstra treg. Jeg tror han spiller saktere nå enn han ville gjort, fordi det som Heidi sier, en litt sånn vanskelig psykologisk situasjon nå da også for Kovaljev. Det ikke for å være høflig det, at han liksom gir han litt slakk? Nei, jeg tror det ikke det, altså. Så her handler det om at han ikke så lett for hviterusserne. Han altså en bra stormester. Han på nivå med spillere som Magnus Carlsen har avgitt poeng noen ganger før. Han for eksempel litt sterkere på papiret enn Samuel Tersahakian, som Magnus spilte remis mot i forrige hurtig-VM. Her kommer da en hest inn i midten, og Magnus har 0,4 bonde, men vi ser tiden knapt nå for Kovaljev. Dette her noe megaimponerende av Magnus Carlsen, men ditto dårlig spilt av Kovaljev, som hadde veldig stor fordel på tida. Carlsen spilt lynraskt. Ikke bombe i og med at dette lynsjakk, Torstein. Nei, det kan du si, men Magnus egentlig spiller på normal. Han spiller raskt og bra, men får ikke noe spesielt vanskelig åpning mot seg heller. Og så ser vi han nå har forsprang på tiden, og nok ganske sikkert at Kovaljev ble litt preget av denne merkelige episoden når Magnus kommer så sent her, og så blir selvfølgelig et spenningsmoment som noen var inne på også, dette med klærne og dette her. Da kommer det en reaksjon fra arrangøren nå på det som fremstår som et ganske klart regelbrudd fra Magnus Carlsen, som altså dukker opp da i treningsantrekk og ikke pent tøy, som da det man skal ha i henhold til reglene. Her får han has på blir en byttehandel. Magnus Carlsen nå vinner han vinner ikke en bonde, men han får løpeparet nå, og har en halv bonde fordel, ser vi. Og veldig dårlig tid på motstanderen. Ja, dårlig tid på Magnus også, som likevel har en viss kontroll, føler jeg, med fordel på stillingen. I byttehandel tårn mot tårn, så kommer han til å spille sin løper ut, ville kongen eller løperen ut nå, og så skal han ha med det neste tårnet også, spiller tårnet ned, angriper en bonde i midten av brettet, passivt forsvar for Kovaljev, løperen kommer ut, truer hesten må rygge helt tilbake, og så han i en veldig passiv situasjon nå, vår nye venn Vladislav Kovaljev. Syns litt synd på han også, det var litt sånn traurig start for Kovaljev å ikke få spilt et ordentlig parti, og nå ser vi der veldig overtak. Magnus så det ut som avgjort på direkten, men har et veldig overtak nå, ser det går unna. 15 sekunder for Magnus, bare 7 sekunder for Kovaljev i runde 1 av 21. Magnus på vei mot seier, men ikke avgjort ennå. Vi ser det nå bare 9 sekunder for vår mann også, som selvfølgelig også kan bli preget av dette som skjedde. Hesten kommer opp nå i en defensiv posisjon, og nå det jevn stilling igjen. Han forsvarer seg faktisk bra nå. Vladislav Kovaljev får kongen med. Men det litt fordel for svart. Ser vi han begynner å flytte fram og tilbake, tjene litt tid på det. Har 5 sekunder, 10 sekunder for vår verdensmester, som skal prøve å ta nok et gull i lynsjakken. Fram og tilbake for vår mester. Så kommer han på med bonden på høyre side, en rutinert og god spiller på nivå da i utgangspunktet med for eksempel Johan Sebastian Christiansen med en rating litt under 2600, Vladislav Kovaljev. Og så her kommer Magnus bra på med sin bonde, skritt for skritt, men pila gjør ikke noe spesielt utslag, så han hadde liten tid, banker på klokka, kongen kommer ned i defensiv posisjon, Magnus nøler litt også, tar etter løperen, ser vi, flytter den inn, har 5 sekunder, får gå opp i 7 igjen. Spørsmål i matt og patt om noen kommer til å gå ut på tid mot Magnus, og vi ser jo at faren absolutt der allerede i dette første partiet. Der får han litt problem nå med hesten, får ubehagelige bønder mot seg nå. Plutselig kjempeovertak for vår mann, som har bare noen sekunder igjen, har 3 sekunder, flytter, vinner en ny bonde, blir byttehandler bonde mot bonde, har kongen i offensiv posisjon også.
men finner ikke seieren riktig gjennom. Men der kommer det vel et meget sterkt trekk fra vår mester, som da inviterer til en byttehandel tårn mot tårn. Det kunne ikke Kovaljev gå med på, og der sitter han nå for første gang og tenker litt. Med sekunder igjen spiller han tårnet, sier sjakk, kongen kommer i retur, mister da en ny bonde. Nå er det ingen tvil om at dette er en vunnet stilling med 2 bønder på høyre side, og Magnus begynner da å avansere de, og kan spille raskt, spiller tårnet bak fribonden, da har han kontroll også på den. Der gir han seg Vladislav Kovaljev. For et sjakkparti. Husker du å puste, Øystein Bakke? Ja, nå kan jeg begynne igjen. Ja. Dette var helt fint. Jeg tenkte, tenk om han hadde gått ut på tid. Vi begynte 2 minutter på overtid, og så hadde han gått ut på tid. Det hadde godt vært kanskje det aller verste. Men det er altså megaimponerende av Magnus Carlsen ditt der. Tross alt da, komme joggende inn, og så bare feie denne her belarusiske stormesteren av brettet. Han må gå og skifte. Det må han, og det hadde vært veldig fint hvis han hadde hatt mulighet til å ha tatt 2 ord med Hans Solbakken. Han må nå være litt oppgitt, men Likevel bli. hva i all verden var det som skjedde? Bare ta det at Nakamura har vunnet, men det er også Magnus Carlsen, Hans Solbakken. Ja, nå er jeg spent, Magnus. Ja, altså jeg ble støkk i, det er jo min feil selvfølgelig, men jeg ble støkk i trafikken, så det tok jo en evighet. Så det var jo ganske frustrerende, men ja, gikk akkurat. Så det var hyggelig at runden var litt utsatt. Da holdt jeg akkurat, men det var litt sånn sjokk å komme til brettet og si, 30 sekunder. Så nå skal jeg gå og skifte, og så er jeg forhåpentligvis klar til neste.